Här är ett experiment som kan visa vilken väg strömmen går genom en krets. Och för att finna det ut så kan vi bruka två lysdioder. Här är en lysdiod. Lätt. Den tränger lite ström för att släppa för att lage lys. Og hvis du ser her på symbolet, så står det en pil bortover der. Så står det en tjukk strek der. Det betyr at strømmen som får pæra til å lyse, kan bare komme inn fra den siden. Ikke fra den siden. For på den siden så blir strømmen stoppet. Og det kan vi utnytte til å prøve å finne ut hvilken vei strømmen går i en krets. Hvis vi kobler oss opp her med to lysdioder, vi skal helst bruke en motstand og ubruke dioder, men akkurat nå så lar jeg være å gjøre det. Kobler det sammen de her, for å finne ut hvilken vei strømmen går. Jeg setter dem altså i motsatt retning her. Hvis strømmen går den veien, ut fra batteriet og så tilbake, så vil jo da den ledden, den lysdioden, lyse. Hvis strømmen går altså fra minus til pluss, så vil den lysdioden lyse. Hvis strømmen går fra pluss til minus, herifra så gjennom sånn, så vil den lysdioden lyse. Så får vi se da, hvilken vei går strømmen? Og som du ser så er det den lysdioden her som lyser. Det betyr at strøm i en strømkrets, en sånn like strømskrets, den går fra pluss gjennom pluss på batteriet her, gjennom kretsen og tilbake til batteriet. Og strømmen i en like strømskrets går fra pluss til minus. Man kan jo stille seg spørsmål hvorfor det sånn, fordi det som vi har lært det jo at strøm det jo elektroner som går gjennom metall, eller også gjennom motstander. Og elektronene jo minus, så derfor burde jo elektronene komme ut på minussiden. Ikke på plussiden. Og det gjør de faktisk også. Elektronene går i denne kretsen denne veien. De går dit, og så går de gjennom den, og så går de tilbake dit. Så kan man jo spørre seg hvordan kan det være mulig? Jo, det kommer av at de holdt på og fant ut strømretning og sånt, så visste man ikke hva elektroner var. Man antok at det var positive partikler som bevegde seg i en strømkrets. Så derfor har man funnet ut at strømretningen er fra pluss til minus. Så alle komponenter i strømkretser, de er sånn som det er diodene da, de er merket feil i forhold til elektronstrømmen. For elektronstrømmen, den går nemlig den veien. Elektronen går den veien. Men allikevel så er vi forpliktet til å si at strømmen går fra pluss til minus. En litt, ja, en kuriositet egentlig. Et fint eksperiment for å vise strømretning der.